Jonas og Sofie var samer som holdt i de her trakten på slutten av 1800-tallet. Hver sommer kom familien hit til Finnbuenger, der de hadde en egen buplass. Han Jonas var kjent som en stor bjørnjeger. Han lekte å fortelle historier fra jaktturene sine og fra livet på fjellet. Han var god til å fortelle, og folk i bygda tykte det var spennende å høre på fortellingene hans. En av historiene er fra 1879, da skaut Jonas storbjørn i Østfossfjellet her i Grytdalen. På den tida brukte han fremdeles flintlåsbørse. Sånne børser var mer omstendelige å la den moderne rifla. På denne turen gikk hun Sofie med hund. Hunden førte sporet etter bjørnen ned i en dalsøk. Jonas derimot gikk ned i en annen dal, og der møtte han plutselig bjørnen. Han slengte opp børsa og skaut, men bjørnen ble bare såret. Han kom mot Jonas og ville ta han, men han fikk heldigvis slengt seg opp på en stor stein. Jonas tok til å lade på nytt og fikk inn en neve med krutt i børsa. Men da var bjørnen på vei opp på steinen, og Jonas måtte slå han over kjeften med kolben. Han fortsatte å lade børsa, men igjen måtte han slå bjørnen ned fra steinen. Da han skulle ha på fengkrutt, kom bjørnen enda en gang mot Jonas, og i det han slo til bjørnen for alt fengkruttet utover marka. Men akkurat da kom kjæringa hans og slapp hunden løs. Han Jonas fikk da tid til å lade ferdig, og fikk skottet den store bjørnen. Han Jonas ble litt skadet etter denne hendelsen og ble leggans en stund. En stund etter det igjen så samlet bygdefolket sammen penger til Remington-gevær til henne. Geværet var en gave til Jonas, og han var svært glad for den gaven, og mente at når han først hadde sånt gevær, så var det dumt at bjørnen var mest av bort fra området. Nå skulle fjellet være fullt av bjørn, sa han.